Ja, men har du ordentlig flyet inn? Ja, jeg kommer, hvis det mulighet, så tar jeg medlemsoppdrag til det. Ja, du. Kom igjen, du. Ja, en som ligger og driver, han ligger syd av revver. Det en drapo, 21 fot, med to personer ombord. Det har vært en særdeles hektisk sommer for redningsskøytene. Aller mest aktivitet har det vært for Horn Flyer på Skjærhallen. Enkelte dager har skøyta hatt 12 oppdrag i løpet av et døgn, og i går var mannskapet ute på julioppdrag nummer 158, tror jeg. Ja, om det ikke er verdensrekord, så er det i hvert fall Norges rekord, tror jeg. Høytseilt distanse er vi tett opp under 2400 nautiske. Og det vil si at da når vi Amerika, tror jeg, hvis vi hadde reist den da. Slepeoppdrag som dette har det vært mange av i sommer. De styggeste ulykkene har heldigvis uteblitt i Hvaler-området, men det har vært en kraftig økning i antall grunnstøtninger og tau i propellen med påfølgende dykkeoppdrag. Nå skal vi på dagens første dykkeroppdrag. Tau i propellen. Dykk er vel kanskje det som har tatt kaka i år. Mange dykk. Nummer var det her, 47 eller noe sånt. Så det har vært mange, mange dykk. Men det er jo forskjellige årsaker til dykk. Det er jo både tøv i propellen som nå, og det er både før og etter grunnstøtting, holdt jeg på å si. I mange av situasjonene der redningsskøytene har vært involvert, kunne det gått mye verre, ifølge den erfarne skipperen. Jeg har hatt 4 ungdommer i sjøen etter båtvelt. 2 ganger, faktisk. Den andre var etter båtkollisjon. Vi har hatt noen kraftige grunnstøtinger hvor som kunne ha gått mye verre enn det egentlig gikk, så skjebnen har ville at det skulle gått bra hver gang, uten alt for store skader.